Vilken är terrorist? Hä? Röst. Vilken är terrorist med vätska som är trader? Alla terrorister är som en som är trader. Nej, jag är trader. Någon terrorist. Han är bara trader. Han är inte snill terrorist. Han är slem, slem terrorist. Han kör dubbelt liv. Han är politian, vet du. Ja, det är det han är. Han är snill terrorist. Vad snackar du om? Snill terrorist. Vem är MK660? Han var inne sent. Oh shit. Oh shit. Slow clapping. Gratulerar. Du drafte en innocent. No shit. Drafte en innocent. Här ska jag stava leken igen. Hä? Ska jag stava leken igen? Oh fuck. Anyway, reglerna är så att jag vet det. Du bara håller käft. Ja, men alla här vet inte. Så som nu jag och Viken började fighta, men jag är död så måste jag bara hålla käft igen. Okej, fan. Ja, det var smart att gå att ha makt i och så. Vad som händer? Det var Alex, har du joina en Kanske ska prova join. Nej. Det kan joina folk. Det är kanske mass. Och fitta. Okej, faen! Jeg så bare noen fløg ut av vinduet! Vel! Se! Hvorfor flyg du? For jeg gjorde akkurat det samme... Du flyg! ...så var ikke det, så bare antro på at jeg restet der, da var alle... Hvorfor med så svømmer du i lufta? Ser? Ja! Nei, jeg føler seg for at det er Luigi! Det er Luigi! Jeg føler seg... Svenn og idrig! Let that fire begin! Spring. Weapons, chocolate. Shotgun er vel ganske klart det beste, om ikke du har en sniper. Ja, veldig god til å bli. En del som du har kommet. Å fy faen, ja, come on! Ikke igjen! Vi trenger en til for å kunne ha, eller var vi kanskje ni sikker? Ok, hvorfor måtte du drept meg? Måtte beholde for to traitors, bare. Det burde holde. Oi, det der er litt creepy, eller? For det blir liksom en traitor med 20 stykker, det blir litt vanskelig. Jep. Du burde hatt med en til. Luigi. Er det du vil? Jeg ble aldri traitor, jeg synes jeg var litt karma. Ja. Fuck this. Game. Jeg har aldri vært traitor, men jeg blir faen meg dømt for å være det, så jeg blir drept med en gang. Ja, det er rart jeg ser på dette. Du så utrolig mye. Wow! Det ligger en død fyr der! Ja, hvem tror du det er? Herregud. Selvfølgelig. Hjelp, jeg blir skadet! Hvem? Løp deg inn i selve... Nei, jeg ble først eksplodert av en granat, og så begynte å brenne. Innocent, by the way. Me too. Det er det jeg vil si. Ja, det er akkurat det. Skyt han! Skyt først. Det er akkurat det jeg vil ha sagt. Skyt han! Skyt først. Skyt først på senere. Oi, oi, oi! Den granaten vil jeg gått fra, Timpo. Ok, det var ikke en inne. Det var ikke en traitor. Sorry. Ja, jeg... Hvorfor skjøt du han? Hadde du en grunn? Han sto og skjøt på dere! Hva er det som skjer nå? Anders, du skjøter han. Jeg skjøter jo ikke da. Hva skjer nå? Hvem er det som skjøter? Det er ikke kraft. Det er ikke kraft. Hva er det? Jeg er viken da. Fuck you! Anders, du er litt dum. Dere er så jævlig dum. Dere er så jævlig dum. Jeg skal protekte deg, Oliver. Jeg er trader. Jeg er trader. Slutt på meg selv. Hit right there. Good block on. Protect the primary. Okay, oh. Hey, Anders. I am a trader. Why don't you no one shoot me in? Skal du gå inn? Åh, ok. Jeg trykker på... Hva er det? Knappen eller spaken? Spaken. Nei, nei. Sånn. Jeg klarer ikke å trykke på den. Rett. Ok, han er safe. Kan du se. Hva er det nå? Nå er det... Han... Øynstein. Øystein. Nei, spaken. Ja. Ok. Genes Anders. Ok, greit. Nei, Anniken. Ok, Anders. Så mange da, ja. Jeg liker ikke at Torsen bare skulle stille seg akkurat i døren. Ut. Ok, kom igjen. Er det artig at jeg får ikke meg ut? Jeg får ikke meg ut. Fritt! Ja, da går det ikke mer av hverandre. Aaaaaah, faen! Det er Torsen! Det er masse av meg!
Du bare fake ned. Wow! Du har skitet på meg! Wow, hva skjer da? Nei! Hva skjer da? Grunnen til at det er først. Dere ser da! Hva først? Drapte meg gutten! Det er grunnen til at hun er det dårligste våpen du kan ha. What? Bye bye, Jonny! Altså, Viken er bare så lucky for... Åh... Torstein, du skiter. Jeg er jævlig glad at en begynte å skyte som faen i sted. Hva er så mange traitors og... Ikke bare redd. Jeg kommer til å redde dere. Vi er to traitors. Du kom til at du sier at du var så jævlig dårlig. Herregud, dere greier ikke å drepe meg da vi er i Nitro Chamber der. Ok, kan dere høre meg? Ja. Hvorfor er Oliver skadet? Jeg vet ikke. Men gutta, protect me. Hvor er du? I'm on my way. Nå som har gullblokka. Ja, kom igjen. Synes jeg damer nå, så er det... Hvem er Mind Stone feil? Det er Christian. Jeg kan først se. Bare sengen. Bruk spaken, ikke knappen. Idiot. Hvorfor kaster dere han den? Jeg trykker på feil. Christian. Jeg er detektiv. Ok, spaken, ikke knappen. Spaken. Ja, du gjorde det med vilje. Christian. Christian. Ikke han. Det hadde vært gøy hvis du hadde hørt på noen andre enn meg, Anders. For det viser jo rød, da. Martin er så ski. Nei, Martin er så rød. Logikken. Stjen ut! Det må være han. Sitte bare og se på. Skal gå et frivillig inn i testen? Nei. Du ser på meg, hun blunker. Gå inn du da, Anders. Ok. Slipp opp forbi da. Vi er på oss. Bastian, endelig! Wow. Å, jeg kaller oss en gang, jeg. Skal vi spille på din server, eller? Du klarer å få flere maps og sånn. Nei, nei! Hva faen? Jeg er ikke halvveis i gang med vektene. Wow. Nei, jeg må tulla. Nei, jeg måtte bare gjøre noe, det gikk... Åh, så sliten. Hva som skjedde nå? Det er energidrikk, ikke sant? Hva faen skjedde? Hei! Alle har skjøyt hverandre. Visvann! Hvis du står inntil her, så vil lugne din. Visste det! Craft, det er liksom jeg var bak deg, liksom jeg ikke... Hei, hvis dere står inn i røyken... Hvis dere rundt, så jeg deg, så sniper jeg deg inn i snipestedet. Hei, men hvis dere... Nice. Hvis dere står inn i røyken, så vil dere slutt dø av kreft. Jeg fant det kreft, og det var klart. Wow! Hva er det her for noe? What the fuck? Den som skyter! What the fuck? What the fuck? Hva var det for noe? Du må innrømme, det var bra, Craft. Hva faen? Ja, ja. Innocent. Var du der oppe, eller? Traitor. Det var der oppe, så gikk jeg ut rundt, og så så jeg deg og snipet. Det ligger en traitor her. Du var oppe, altså. Det er gøy. Jeg var oppe, så jeg gikk ut, og så rundt, og så snipet jeg deg. Jeg så liksom ikke noen nye råd. Det ligger en traitor her. Ja, det er... Jeg tror det var alene. Ja, det er greit. Der, jeg er sulten. Lyst til å lage meg noe mat. Kjør. Ok, jeg vil ha... Da, alle tar bestillingen hvis det er, ok. Jeg vil ha en Big Mac med løkringer og en McFlurry. Ok, hva skal dere andre ha? Du kommer til å få en helsvartsvidd torsk laget på ekte Anders-vis. Kan jeg få en dags i stedet? Hei! Dags? Kan jeg få alt i stedet? Hvorfor fikk jeg en granat i trynet? Jeg tror det er Lars som er trader. Lars. Hvorfor skyter du på meg, Luigi? Slutt å skyte meg. Nei, det er det ikke. Ja, Luigi. Luigi, skyt på meg! Hvem bryr seg er en skilpadde? Folkens, hvem bryr seg er en skilpadde? Kropp av ham. Jeg er skeptisk, Luigi. Ja, jeg er skeptisk til dere alle uttatt. Han er ikke ekte Mario, han er bare fake vare. Folkens, det er en skilpadde som beveger seg. Ok, nå må noen snart gjøre noe her før jeg går og hender litt rødder og alle, ok? Du gir ikke skjøyt med i stedet, altså. Nei. Det er viken, det er viken, det er viken. Nei! Ja! Det er viken. Ja, jeg er viken. Eller Martin André er trader. Ja.
Ja, er jo ikke det, Bastian, for det er krig mellom oss. Det er nusse, altså. Oi, fy faen, jeg blir hit da. Oi, det er jævlig drept. Guess who? Guess who? Nei, var ikke det. Åh, hvem var som drepte han der som lå rett over andre gata? Det var det eneste som var der, jeg spektet til deg. Nei! Gammel... Call of Mike, come on. Wow! Det er ikke bra nå! Se, jeg visste ikke karma på det til meg! Ja, men det er jo ikke noe nytt. Anders, hva skjer? Jeg blir skuttet av at han drever. Det er en health station i røyken. Søren, Bastian. Fuck! Det er en health station i røyken! Seriøs, Bastian. Du er den stekkeste ever. Du, hverken Tors, hverken... Er det ikke noe annet enn den her? Jeg trodde det var skuttet. Martin, tre er død. Jeg hørte noen andre dø. Vi blir akkurat snipet nå, så jeg vet ikke. Ja, da. Jeg vet hvem det er. Alle vet hvem det er. Seriøs, Bastian. Drit i å liksom... Ja, men du, ingen evner seg på meg. Okay, jeg tar en, ja, men hvor morsomt tror du ikke det var å se på for seerne? Det driter jeg i. Åh, oh, wow, han bryr seg ikke om kvaliteten, folkens. Jeg gjør ikke det, vi blir kvalitet. Hello, hva skiter på deg? Loven her. Kom med kroppen, jeg må finne basta den. Da. Nei! Det er bare et spill, Nusso, det er bare kødd. Spill! Med sens på det. Det er guttsinn der. Det er et spill. Det er bare et spill. Det er bare et spill. Det er bare et spill. Det er helt. Du er tyst. Hva heter den andre, ja? Ja, men det er noen forskjell fra Tete til Ago også. Hva er forskjellen? Ja, alle vet jo. Viken var feil. Så lett. Egentlig ikke. Jeg tror jeg har drept feil fyr. Nei, jeg må innsett, ok. Fordi det ble random killet. Hæ? Du ble syk fordi du ble random killa. Jeg ble alltid random killa! Nei, det var... Jeg vet ikke drepte partneren din når hun har det. Jeg var traitor, så det er ikke tid. Oh, wait, wait. Nei, nå Torstein. Åh, jeg ble snipet på igjen. Jeg hater å bli snipet på. Har du sett heia? Jeg er bak, det er Jackie. Hallo, ja. NEI! Jeg er med Jackie. Før jeg spiser snipet. Åh, hei, Anders. Jeg har... Jeg visste det. Jeg har bare dritt våpen. Oh, fuck. Det er en sniper i det huset der. Wow, what the fuck? Gi meg brusen min! Jeg lager... Åh, oh, shit, du lager shit! Wow! Wow! Oh, det var min feil, sorry! Red flag! Hva skjedde der? Jeg tror det var min feil! G-mod med noe, sa jeg! Jeg tror det var min feil! Hør her! Jeg tror det var min feil! Ja, da vi bytter bane. Hør her! Kan dere høre dette her? Jeg tror det var min feil at serveren krasjet. Nei, det var heia sin feil. Ja, men hør her. Det som skjedde. Det som skjedde var at jeg datt utenfor, og så flaut kroppen min overalt, som plutselig helt gjennom.